det er som å være i en film egentlig, med utrolig mange fine gamle hus og veldig charmerende by. Her er det kaldt. Det samarbeidet som blir gjort mellom danserne og musikerne er jo hovedtema i dette stykket. Akkurat dette prosjektet er ganske unikt, tror jeg. Vi har en veldig aktiv rolle da, i koreografien. Ganske utfordrende etter tider, og uvant. Men da har det vært også veldig nyttig å kunne støtte seg på de som gjør dette til dagen. Det har vært utrolig gøy å jobbe med Kunstknekt. Også det å få på en måte en større forståelse av musikk. Nei, så jeg synes det er helt strålende å være her. Ja, vi hadde åpen prøve i dag, og jeg vil si det gikk ganske bra. Videre så skal vi ta dette på turné rundt til forskjellige steder i Norge. Å dra sammen på turné og bo sammen, det påvirker miljøet på gruppa. Det blir veldig god stemning.